FM, rock stereo. With less talk and more rock. Air FM, the best rock station. Dette er en teknisk prøvesending fra Rocksat over Intelsat 12. For informasjoner om dette programmet, ring Knut Johan Riis på telefon 060 71 204. 060 71 204. Tina Turner. It's good to be on RFM. Hi, everybody. This is Huey Lewis, and I'm on Air FM. Hi, this is David Page from Toto on RFM. Hi, this is Joe Cocker on RFM. Hello, this is Brian Ferry on RFM. Hi, this is Mike Lutchins of NXS on RFM. God dag, dette er Vidar Theisen på RFM. Når det gjelder Austfinnmark og Vidda, så venter vi vestlig åtte liten kuling i ytre strøk og bris og indre. Og det blir enkelte regnbyger særlig i ytre strøk. For Svalbard så har det nordaustlig bris, og det er stort sett delvis skyet oppholdsvær og ikke så særlig varmt der. Det er altså i Vestfinnmark at det er verst. Det er altså i Vestfinnmark at det er verst. Slags musik ligger. Nej, ikke så meget. Det er den som har plaget kona litt med heavy metal. En meget glad i heavy metal. Det er kulønnet. Jeg ser nå i hvert fall mye på heavy metal. Men jeg må innrømme at jeg blir etter hvert nok så oppgitt over det. Ungdomsopprør. Ja. God dag, dette er Vidar Theisen på RFM. Vi har jo en tam hund, meget tam og folkekjære labrador retriever. Og så har vi da en skilpadde som det er umulig å si om jeg vil, eller tam. Tom, for den har ingen personlighet. Hey, go, go! God dag, dette er Vidar Theisen på RFM. Hey, go, go! Hey, go, go!
Det var dere snakket om da, guttene mine. Musikk, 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 musikk. Musikk, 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 musikk. Det var dere snakket om da, guttene mine. Bare melodien, bare melodien. Det var dere snakket om da, guttene mine. Heavy metal, sa de, heavy metal, sa de. Nei, men fy da, sa mannen. Heavy metal, for det lar jeg ikke. Vel, jeg vil ikke si dere ikke at jeg ikke kan, for jeg har noe fulgt med i heavy metal. Bare å synge og spille og danse som er min interesse. Crazy vitser, for det rar jeg ikke. Da har jeg noe litt... Nå har jeg lagt frem en notisboka mi. Hei, go-go! Hei, go-go! God dag, dette Vidar Theisen på RFM. Hei, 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 go-go! Hei, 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 at det blir jo i grunnen spilt nok så mye musikk. At det blir jo i grunnen spilt nok så mye musikk i RFM. Det er alltid noe for en værsmak, også i våre dager, vil jeg si. RFM! Power play.